Ja, kom in. God dag igjen, Belbert. Ja, kan jeg. Går du til å ta med denne karen? Nei, jeg må ikke snakke. Åh? Nei, jeg sitter og styrer med denne takketalen. En takketale, ja. Hva du skal takke for? Har du sleget til med beste veieren på smale stemmen i bottena? Nei, du skjønner da at jeg skal i barndopp i helgen. Ja. Og da har jeg fått beskjed om å takke for maten, og da er det vanlig å takke kjende og kjære i samme slengen. Ja, men det er nå vel ikke noe problem. Du er nå såpass tale før at det da går nå vel bra, tenker jeg. Og så finnes det jo flust i sånne her standardtaler som du kan plukke av i dag. Hvem er det som har fått sånn avkom forresten? Skjønner da. Dette her er ikke noe standardtilfell. Nei. Jeg skal altså i barnedopp til barnebarnet mitt, eller broren min. Altså nå... Du må nå vite om du skal i barnedopp til broren din, eller barnebarnet ditt. Nei, i gamle dager da var det enkelt. Da var karrene voksne i konfirmasjon, for på garrene, trykla og bedde mødrene om å få gitt seg med dotteren deres. Så fikk de napp, de gikk 9 måneder, og så var de foreldre. Ja. Enkelt og greit. Dette er noe helt greit da, men hva er det så... Ja. Og jeg gifte meg med en pent brukte dame her for et par år siden. Hun har jeg greit rykte om, du. Ja. Søgne, hvis vi begynner å svikte på folk, forstår jeg. Hva du mener med det? Jeg ser noe ikke dårlig. Nei, det var ikke det jeg sa heller, men... Ja, og hun har jo da vært tidlig ute på markedet og fått seg en dotter. Ja. Så da ble jeg far også i samme snurren. Og han, far min, han har jo vært enkemann i en halv mannsalder. Så visste det for at hun er stedotteren min, hun var visst litt interessert i eldre karer. Sånn at etter et par familietreff, så ville de treffes litt oftere. Ja, og med samme hun ble myndig i fjor, så ble det giftene våre. Ja. Vi kan jo kalle han der for en hellig gris, kan ikke vi da? Jeg har jo alltid visst at han hadde god smak, men at det var såpass, det hadde han jo ikke trutt, altså. Nei. Og så har jeg jo da skittet som pleier skje til bryllup. Det er vårt små da. Ja. Det er jo kjekt da, jeg har jo alltid hatt lyst til å være både far og bestefar, men aldri min villeste fantasi drømte om at far min skulle bli svigersønn. Hva du sa nå? Er far din vårt svigersønn din? Ja. Hvor i helsikken er du å hantere noe sånt? Nei, til hverdag så bunner jeg bort på Østlandet, så bare for trenger jeg tenker ikke på det, men en tale framfor hele slekta og ordlegging der uten å ja, trakke bort på føttene, det er noe litt mølle. Ja. Vi har jo fått ned et par linjer her, du kan jo høre hva du syns. Ja. Kjære alle sammen, i dag er en ytterst spesiell dag. Ja. Tenk å skulle få slå følge med far sin til alters for å navngi hans andre fødde og mitt første barnebarn. Altså, nå tror jeg du rotet felt her. Var ikke det far din som hadde fått onde, sa du? Ja. Ja. Da blir jo du pinne broren til den der skjefretten. Altså, har ikke du fulgt med? Nei. I og med at han har fått unge med stedåtteren min. Så blir jo jeg både bestefar og bror til denne ungen. Og han blir oldefar og far til samme ungen. Nei, altså... Altså, hvis at han er oldefaren til sin egen unge... Da blir jo du pinere bestefar til deg selv. Har du tenkt på det? Nei, hun heller, altså. Jævlig enkelt. Jeg får skrive den i med seg hukser, da. Ja. Og jeg er bent nødde å øve. Ja. Det her er så mye jeg ikke kan forstå. Ja. Så nå etter maten ser vi nødt til å gå. Ja. Takk for meg og mine, og skit i alle hinne. Ja.